Hei hei, Jorunn her, og velkommen til kanalen min. Ja, i dag så er jeg bare inne på en liten kjappelstur for å fortelle dere om adventskalenderen som vi har på Boblende Kreativitet. Og alle vet jo nå at når vi setter i gang med noen prosjekter, så er det ikke alltid helt usannsynlig at ikke det kommer til å skje masse artige sprell, masse uventet ting, koselige ting, og nå er det jo snart jul. Så sleng deg med. Jeg ser det mange som spør om de er nødt til å levere akkurat inn forbi en frist liksom den dagen. Nei, har du ikke tid den ene dagen, så kan du jo heller være med og i kommentarfeltet lage litt liv, spre litt glede. Eller hvis du ikke har tid liksom for dagen etterpå til å lage den første luka, fordi at du ble så inspirert i den første luka, så er det ingen problem. Dette skal være kos, skal ikke være stress. Vi i teamet, vi lager tags daglig. Jeg og Synnøve har litt forskjellige fremgangsmåter, og det synes jeg bare er kjempemorsomt, fordi at da får vi to helt vidt forskjellige tagbøker slash tagring. Og det er jo det som er så spennende. Men vi er her for vi har lyst til å spre glede til dere. Og er du ikke med i gruppa Boblende Kreativitet, så legger jeg link i videoen. Nå skal jeg ta snu kamera, sånn at du kan få lov til å se de to første taggene jeg har laget. Eller, det er jo fire da, for jeg lager en annerledes bok. Men da skal jeg snu kamera. Kos dere. Jeg gleder meg. Jeg håper at jeg ser dere der i gruppa. Her er de taggene som jeg lagde i går på livesending. Ja, for jeg hadde live i går, for jeg tenkte at så lenge vi skulle starte om noe helt nytt, så tenkte jeg live. Jeg elsker å gjøre ting jeg ikke kan. Så derfor så tenkte jeg at ok, da bruker vi sprayene til Dino Wakely, for de kan jeg ingenting om. Men jeg elsker det jo. Jeg elsker at det blir litt sånn, ikke perfekt, men det blir litt livet, det blir litt kult, og jeg vil jo huske når jeg lagde den her, og det er liksom det jeg er litt ute etter. Jeg har laget to tagger, fordi at den ene, der skal det være på hver skrivefelt, her skal jeg kun skrive. Og den her, så, jeg synes det er koselig, jeg da. Men jeg elsker da å gjøre ting som jeg ikke kan, og det er noe som jeg skal fortsette med, har jeg funnet ut, for det er artig. Det er artig å se hvordan ting leker seg. Jeg har brukt stempel fra All In Create. Det er jo ingen hemmelighet at jeg elsker de. Og teipene er fra All In Create. Og nå er det jo kommet et nytt sett med teip. Så jeg håper jeg får noen til de i julegave. Det er lov å håpe. Og så har jeg da merket det med luke 1. Så kommer jeg til å skrive litt på den hva jeg har gjort. Så har vi luke 2. Og der har jeg gått på noe helt annet. Her har jeg brukt Distress Oxy i litt forskjellige farger, og så har jeg gått litt rundt med sånn glitter-embossing-ting. Så har jeg jo selvfølgelig brukt blomsteren som jeg fikk hos Anita Sæterdal i adventskalenderen min. Hun var så snill at hun lagde en adventskalender til meg, og så, oh, wow, sier jeg bare. Så har jeg brukt ord fra i fjor, som Tim Holt sine sånn juleord. Også litt sånn woodwinner-greier. Og her har jeg brukt pynt som jeg har fått hos bestisen min, Holin. Her ser jeg må ha litt lim under. Jeg bare klistrer den på. Her har jeg også brukt blå, så har jeg gått inn med stempel og embosset det. Rett og slett. Også er det jo luke 2. Og her også skal jeg skrive hva som skjedde i dag. Og sånn her skal jeg gjøre hver dag. Og i romhjula så skal jeg ha en video på hvordan jeg binder de her sammen. Hvordan det kan bli en flott bok. Og jeg gleder meg virkelig til å dokumentere denne desemberen, for denne desemberen har gått ut med et smell, og ja, jeg synes det er kjempekoselig, og jeg synes det er så koselig at dere er å kommentere og backe hverandre opp, og ja, sprer masse, masse glede. Og det er jo det vi skal gjøre nå i adventstida. Da skal vi spre masse glede. Og spre glede, det er jo gratis. Det er ingenting som er så billig som å spre glede. Og det er ingenting som varmer så mye som å spre glede. I dag, på luke 2, så er det også Nøve som har startet dagstråden. Så hver dag så kommer det en ny dagstråd. Med en ny luke.
Så da håper jeg at du enten blir med i kommentarfeltet, eller at du er med og inspirerer oss til denne lille koselige adventsstunden. Da snakkes vi. Ha det!